I dag er vi er da over på siste testen, som handler om sammensatte spørsmål. Dette er litt vanskeligere spørsmål, som det kan kreve litt mer å få til. Her skal vi koble sammen riktig navn og molekylformel. Og alle de stoffene som er her de er hydrokarboner. Noen av dem er alkaner, noen er alkener og noen er, er alkyner. Så Hvis vi starter med den første, tyn, så er det sånn at de som starter på et, de har To og det er bare en av de her som har det, og det er C2H2. Og det har to hydrogenatomer fordi det er trippelbøyning mellom de to karbonatomene. Neste er pentan. Og pentan det er jo, starter jo med pent, så det må jo være en av de her som har C5. Og alle alkaner har dobbelt så mange hydrogen som karbon, pluss to hydrogen. Så det er C5H12 som er riktig her. Pentene, C5H10. Dobbelt så mange karbon som hydrogen. Det blir sånn fordi de har en dobbeltbinding. Hexyn, den har jo en trippelbinding, men det skal være seks karbonatomer. Så det er da C6H10 som er riktig på den. Hexen, det har seks karbonatomer og dobbelt så mange hydrogenatomer siden det er et alken, og propan har formel C3H8, dobbelt så mange pluss to siden det er et alkan. Så Der er de riktige svarene på den første oppgaven. der. Klikk på hydroksylgruppa i dette alkoholmolekylet. Det er jo den her rød pluss hvit, OH-gruppa, som den også kalles for. eller... Det blir den også kalt noen gang. Klikk på de to alkoholene på bildet. Og Alle alkoholer har en eller flere oh-grupper. Og Denne har ei oh-gruppe, men Her må du legge merke til at der er det egentlig coh. Så det her er syre, det er ikke alkohol, den der. Denne har... Det finnes også oksygen i seg men, og OH-grupper i seg, men her finner du et molekyl som det står S eller et atom som det står S på, og det er svovel. Svovel finnes ikke i organiske forbindelser. Det vil si, noen finnes det, men ikke i dem dere skal lære om. Det du ser formelen til her, det er svovelsyre, og den er ikke noe organisk stoff. Det stoffet her det har ingen OH-grupper, så det er ikke et alkohol. og Det stoffet her har heller ingen OH-grupper, så det er ikke et alkohol, og ikke det heller. Den der har helt klart en OH-gruppe, og det er propanol. Det er tre karbon, altså en OH-gruppe. Også den har OH-gruppe, og resten er bare karbon og hydrogen. Og det der er etanol. Så de to er de riktige her. Merke av alle ja, det er bare tre igjen her som er hydrokarboner, som bare har hydrogen og karbon. Og det kan ikke er den, for den har også oksygen. Det kan ikke være den heller, fordi den har både oksygen og svovel. Så det er bare tre igjen her som er hydrokarboner, som bare har hydrogen og karbon. Og det er den, den Nå var det litt vanskelig å merke. Og den. Så det. det Så er riktig svar på det. To av påstandene under er riktig virker, klikk og merk. Ingen organiske stoffer er giftige. Det er jo helt klart feil. Blant annet så vet du at uh, metanol er veldig giftig. Du kan bli blind, og du kan dø av den. CO2 er en organisk forbindelse? Nei, CO2 er ikke en organisk forbindelse, det er en av, et av unntakene. Uh, alle karbonoksider og alle karbonater, altså CO3, de er ikke organisk. Saltsyre er en uorganisk forbindelse. Ja, det er riktig. <trykk> Organiske stoffer finnes bare i levende organismer. Ja, det vet vi, jo. det er jo feil. Uh, Det var jo det her med livskraftteorien, så det stemmer jo ikke. Så siste påstand, det er karbonatomer i alle organiske forbindelser. Den er riktig. Det er påstand nummer tre og påstand nummer fem her som er riktig. To av formlene under viser molekyler som det er umulig å bygge. Ja, da må vi sjekke hvor mange Streker som går ut fra atomene her. Så Rundt karbonatomene skal det være fire streker, så det må du sjekke at det er. Én, to, tre, fire. Én her er riktig, og her. Én, to, tre, fire fra den. Én, to, tre, fire fra den, og fire fra den. Så den, den går det an å bygge. Hva med den går an å bygge. Kan man her, da? Det går 1, 2, 3, 4 ut fra karbon, det ser greit ut. Men så er det sånn at fra hydrogen kan det bare gå ut én strek, så den her er umulig å bygge. For i de her hydrogenkulene, hvis du holder på med å bygge, seg, så er det bare ett hull. Så går ikke an å bygge de greiene der. Det fins ikke noe sånt stoff. Hva med her, da? Eh, karbon fire ut fra den, riktig. Hver av hyrogenene har én, riktig. Oksygen har to, det er riktig. Karbon har fire, det er riktig. Hydrogen har én, det er også riktig. Så det der går an å lage. Samme med den går det an å lage, men ikke den der. Og grunnen til det er at du har fem ut fra karbon her. Du har én, to, tre, og så har du dobbelt binding ut her, fire-fem. Karbon har kun fire hender, det holder, med. så den der er også feil. Til slutt så er det en oppgave med flerverdige alkoholer. og Flerverdige alkoholer det er stoffer som består av karbon, hydrogen og oksygen, der du har én eller flere sånne OH-grupper i molekylet. Og Den der her oppe den er enverdig alkohol, for det er bare én OH-gruppe. Denne er treverdig, så den er jo da også flerverdig som alkohol. Det er en alkohol med tre O-grupper, det går fint. Her er en alkohol med to O-grupper, den er også flerverdig. Samme her, to O-grupper. Den der har bare én, så den er énverdig. Til slutt, under ser du modeller av noen hydrokarboner, hvilket er alkener. Alkener det er jo hydrokarboner som har ei dobbeltbinding. Den her har ingen dobbeltbindinger. Den har ei, så den er rett, den har også ei. Her nede så er det et stoff som har tre eh, bindinger mellom karbonatomer. Altså tri trippelbinding. Det der er tyn, så den er ikke et alken. Det er et alkyn. Den her, da, ser litt artig ut, men det er ikke noen dobbeltbinding her. Det er bare at de fire karbonatomene her, de har laga seg en ring. Det er ikke noen dobbeltbinding for det. Så det er bare de to som er riktig på alkener. Så det er en sånn sorteringsoppgave igjen. Alkaner slutter alltid på AN. Propan er et alkan, Metan er et alkan Okten, det er et alken. Butyn, det er et alkyn. Eksen er også et alken. Så kommer vi til det her. C5H10. Ja, her er det akkurat dobbelt så mange hydrogen som karbon, så det er et alken. C22H46 ja, 22 ganger 2 det er 44. Så Hvis det hadde stått C22H44, så hadde den havnet i alkener, den også. Men det er to. Hydrogen er for mye, så da skal den være på alkaner. C3H8 ja, Tre ganger to, det blir seks. Hvis det skulle vært et alken, så skulle det vært 6 her, Men det er mer enn det, så da blir det et alkan. Her da? Tre ganger to blir seks, men det er mindre enn det, så da blir det et alkyn. Seks ganger to er tolv, men det er mindre enn det, så da blir det også et alkyn. Så det er det riktige svaret der. Sender innholdet der, og ser at testen er riktig her også.